Altså, det virker som man ikke skal få være i fred noe sted for å lage en liten vlogg. Men derfor tok jeg bilen, og så tok meg en kjøretur. Og tenkte å vlogge litt om, og lage en liten episode nærmest. Om den greia der. En lekker bisken fra Leatherman. Det er mulig det her er en gutteting, det vet jeg ikke. Det får så være. Jeg skal i hvert fall prate litt om den i dag, og det er noe jeg har tenkt å prate om også senere, sånne gadget og verktøy som kanskje kan hjelpe oss som jobber med beredskap på en annen måte. Gjøre dagene våre, om ikke enklere, så i hvert fall er det veldig kjekt å ha noe av det her. Ja, vi får noe å se. Velkommen til episode 6 av I beredskap. Jeg er Lasse. Leatherman Tread. Altså, først og fremst må jeg bare si, denne her har jeg kjøpt selv for mine egne penger. Jeg har valgt den selv og velger selv å lage en video om den fra Leatherman. Nå har det seg sånn at jeg har blitt sponset av Leatherman. De skal sende meg en del ting jeg skal teste ut og prate litt om. Se hvordan det fungerer. Det er en del gjenstander og ting og tang som jeg har med redning på en eller annen måte. Det var litt førstehjelpsutstyr, litt forskjellige andre LED-man-ting, og litt lykter fra LED-lenser. Så de tingene er sponset senere, ikke denne episoden her, men i og med at jeg nevner det så ofte, og det vil bli LED-man-prat senere, så tar jeg det med nå, så det ikke blir noe tull og tøy som det. Denne LED-man her, den består av 29 verktøy. Det vil si, jeg har... Sitter jeg i bilen, den er veldig varm, så jeg må skru opp vifta litt. Jeg har tatt av ett ledd for å få den til å passe min arm. Fortsatt litt stor. Men ikke mer enn jeg skal takle det. Den sitter på armen, akkurat som en klokke. En klokkereim. Fortsatt litt stor her. Men ellers ganske grei. Den er ikke så veldig tung. Nå husker jeg ikke hvor tung den er, men det kan jeg sikkert finne ut av og legge ut på videoen. Men den kjennes ikke ut som noe større enn en vanlig klokke, eller stor klokke da. Typisk sånn herreklokke. Så har hvert ledd i den klokka her, hvis du ser fra siden sånn, så ser du at verktøyene som er på klokka, de stikker ikke ut noe. Den stikker ikke ut sånn, så det vil ikke komme i veien for noe når du først har den på deg. Hvert eneste ledd, hvis du ser, det er det bøy på, det er litt krom rygg, så de kommer ikke i veien. Hvert ledd består altså av opp til 4 verktøy er det på denne her. Et eksempel er her. Det ledet her består av, jeg vet ikke om dere ser, men det er et jævlig dårlig sted å ha en sånn review, det skjønner jeg. Her er en flat skruetrekker, og på andre siden av det samme leddet er en sånn Phillips-hode, det vil si stjernetrekker. Midt i så er det en sånn sekskant hode, akkurat som en fastnøkkel, skiftnøkkel. Og hvis man snur den på siden, så ser man den er hul. Det jeg har forstått både er for å spare vekt, men også så har Leatherman sånne bits til Torx og andre typer skruer som du kan sette inn der og bruke den til å skru med. Dessverre kan det ikke lagres der, for sånn jeg har skjønt det, så bare faller de ut. Jeg har ikke noen sånne her nå dessverre, så jeg får ikke vist det, eller jeg har ikke sånne hjemme heller. Men som sagt, hvert ledd består av inntil 4 verktøy. Neste ledd her er det vi kaller umbraco-nøkkel. To av de, to forskjellige størrelser på hver side. Og en litt større sekskanthode. Jeg trenger ikke gå innom hvert eneste ledd.
Men i hvert fall så det ene leddet her er en, det andre er jo sekskant, dette er firekant. Dette er for oksygentanker i USA. Etter det jeg forstår så har vi ikke de her oksygentankene i Norge, i hvert fall ikke har vi det i Oslo Akershus ambulansetjenesten. Men det er i hvert fall den som er i USA. Og så fortsetter det sånn her rundt. Det er egentlig en blanding av stjernetrekkere, flate skruetrekkere og Unbraco-nøkler som er rundt hele veien. Bortsett fra et par av leddene som jeg skal prate litt mer om, som er for oss som jobber i et eller annet beredskapsyrke eller har interesse for det. Hvis du ser her så er det, hvis kameraet er der, så her er det da en ruteknuser. Den er samme, det ser ut som den samme størrelsen og samme typen som meg på Leatherman. Få se. Bra, jeg ikke har gjort klart dette før videoen starter. Så ser jeg bakpå, dette her er altså Leatherman Raptor. Den har jeg fått av Leatherman. Så var det bra jeg sa at det er litt reklame også. Bakpå her så vet kanskje de som har den at det er en ruteknuser. Jeg skal prate om den saksa her en annen gang. En lik ruteknuser er bak her. På andre siden av samme leddet så ser dere en, skal jeg bruke hånda mi som bakgrunn, så ser dere at det er en kleskutter her. Den er også på en måte en lignende sak som den vi har på leddet med en Raptor, men som dere ser er den atskillig mindre. Jeg har hatt hele reima her nå en 4-5 dager og hatt den på meg, så jeg har prøvd å kutte litt med den der. Den kutter jo papir lett som bare det, mindre tråder, hyssinger, lisser og sånne ting. Jeg har ikke prøvd den på et belte enda, jeg har heller ikke tenkt å prøve den på beltet mitt her. Men vanlig sånn jekkestropp fra Biltema, det klarte den ikke, den blir litt for tykk. Men hvis jeg holder den inntil beltet her, så ser jeg at det her passer den veldig fint inn i. Så jeg går ut fra at han klarer et bilbelte ganske, ganske greit. Ellers så synes jeg den er litt for liten. Litt av grunnen til at den er så liten, har jeg skjønt, det er at den er såkalt TSA approved. TSA er jo da amerikanske, de som styrer hvem som får komme inn i landet sitt og ikke på flyplasser. Hvis de godkjenner denne her, så må denne være godkjent i Norge. Det kjenner jeg ikke til, men likevel, for dette er ikke å regne som et våpen, da han kan ikke kutte noen. Du får jo ikke den minste vena di engang inn i den der. Så den er egentlig kjekk i størrelse, sånn for å tross alt ha på en klokkereim. Men den er, jeg foretrekker noe annet hvis jeg skal kappe i klær. Da foretrekker jeg den her som er mye større, så kommer godt med. Den har jeg brukt mye. Ikke minst at det er en saks. På andre siden her, så har vi det som jeg ser på som 100% meningsløst. Det er altså en SIM-kort-uttager. Ja, nå filmer jeg med telefonen min, så nå får jeg ikke vise dere det. Men dere skjønner hva det her er. Det er for å ta ut SIM-kortet i telefonen. Det SIM-kortet har jeg ute kun når jeg bytter telefon, og det er ikke så jækla ofte, så den for meg er helt fullstendig meningsløst. Bortsett fra hvis jeg skal pirke i noe annet da selvfølgelig, men jeg vil aldri i verden begynne å bruke som tannpirker og sånt, det er ikke sjans i verden. Så det leddet der er nok kanskje det som er mest brukt av oss som jobber i redningstjenesten. I selve klokken, den som klikker liksom reima sammen, den som vi i hvert fall vi herrer kjenner til fra klokker. Der er det også en opptrekker. Det virker som amerikanerne drikker mye som trenger en opptrekker. Det gjør ikke vi. En annen morsom ting, den siste jeg skal si, tror jeg, om akkurat det, om verktøyene, det er selve låsemekanismen, den som klikker i for at reima skal sitte fast. Det er også en sånn, for en fjerdedels tomme skralle. Det vi kaller skralle. Altså her kan du sette de pipene oppå, som er en fjerdedels tomme størrelse. De små pipene kan du klikke inn på her, så fungerer dette her som en skralle. Alle verktøyene bruker du med at du tar av deg klokka, eller tar av deg reima, holder den sånn som et håndtak,
sette på det du skal ha, eller om du skal bruke skruvtrekker. Og så vrir du. Den tåler utrolig mye. Den er ordentlig tøff. Den er av sånn rustfritt stål. Hvert enkelt ledd kan enkelt ta seg av ved å bruke en flat skruvtrekker og skru av. Denne her er 3 cm bred. Altså den er ganske bred. Du får den også i 1,8 cm bred. Og i tillegg så får du den som en klokke. Det vil si at det er en, det er i hvert fall 2, kanskje 3 ledd er jo borte. Og så er det en klokke. Den har jeg litt lyst på. Den koster litt mye enn så lenge. Men jeg skal se hva jeg får til etter hvert. Denne her kjøpte jeg på en nettbutikk. Jeg brukte altså dette her på Google. Så googlet jeg da prisjakt, eller prisguiden, jeg husker ikke. Og da dukket speidersport.no opp som det billigste alternativet for denne her. Den kostet meg 1350 kroner. Speidersport, de sponsorer ikke denne her. Jeg kjenner ikke noe til de i det hele tatt. Men jeg bestilte den, og jeg fikk den noen dager etterpå, så alt fungerte egentlig veldig godt. Prisene varierer på det her fra... På den her fra 1300, jeg har sett opp til 1900, og så er det også 3000 for bare Reima. Helt fullstendig meningsløst styrt, når den kan handles mye billigere. Man får den også i blank. Jeg lurer på meg, eller skal jeg vise den, eller legge opp et bilde oppi her, eller hvor det kommer, av den blanke versjonen. Du får den altså både i sort, som den her er, og i blank. Du får den i smalere enn denne her også. Du får den i klokke, som sagt. Det tror jeg det billigste jeg fant var drøye 5000 kroner, og opp til hvor mye de skal prøve å lure deg for penger. Dette er nettbutikker rundt omkring som tar helt vanvittig med priser for akkurat den samme varen. Du kan også kjøpe den direkte fra leatherman.com, men da kommer det jo noen avgifter og toll og litt på det. Men uansett... Kjekt verktøy. Jeg tenker, altså jeg jobber i ambulansetjenesten og i sivilforsvaret. I ambulansetjenesten er jeg i tillegg bilansvarlig på min stasjon. Det gjør at jeg konstant er i mangel av et eller annet verktøy. Så for meg så er dette her egentlig et veldig kjekt verktøy. Du mangler alltid en skruvtrekker eller en undervakonøkkel på en eller annen måte. Og det har du her da. I tillegg så har vi har masse sånne små bits på jobben, de norske bitsene, hvis vi skal kalle det. De passer inn i en av, husker jeg ikke om akkurat det er den. Kanskje det er den. Og kan brukes som en bitholder til den. Ikke bare de amerikanske på siden. Det gjør at denne her er helt genial. Absolutt helt genial. For meg. I sivilforsvaret, altså i en ambulanse, så har jeg nok ikke så voldsomt bruk for denne her hver eneste dag. Kanskje kleskutteren, men da har jeg går alltid med den her på meg. Og i tillegg... Det må jo være utrolig god TV at jeg ikke har forberedt noen ting. Så går jeg alltid med en annen leddeman også. Jeg vet det blir mye leddeman, jeg liker leddeman. Ikke bare fordi de har vært snille og sponset meg. Dette er leddeman Wave. Den inneholder det meste av det jeg trenger. Jeg går med de tingene på meg, og da trenger jeg ikke noe mer på den her. En av utingene med denne foreløpig for meg, det er at jeg har gått med den i 4-5 dager. Jeg går og kikker ned på armen hele tiden, skal jeg sette på meg, og ser opp for å se på hvor mye klokka er. Og det er jo ikke noen klokke, så det er litt dumt for min del. Så det skal jeg ordne meg. Man kan også kjøpe eller bruke klokke man allerede har, om du har en Apple Watch som jeg har. Men jeg skal kjøpe meg en sånn G-Shock, en litt sånn stor beefy manneklokke. Og så kan du montere den på den her, med bruk av sånne spesielle LED, som du får kjøpt av en 3D-part igjen da, det er ikke noe LED-man har. Da blir det nok en veldig manneklokke, den ser jeg. Men, veldig kjekke saker altså, jeg må si det. Så vi får se hvor mye jeg får bruk for den. Jeg tror kanskje de som jobber i brannvesenet vil få god bruk for den. De har jo en del mer maskiner og ting og tang som er altså i form av pumper og aggregat og litt sånn, som kanskje det er kjekt å ha en skruvtrekker
alltid tilgjengelig på en eller annen måte. Når man røykdykker, så går jeg ut fra at den er helt ubrukelig, for hvis den her, hvis den blir varm, hvis den blir utenfor handsken eller hva det skal være og blir varm, så er den nok veldig ubehagelig å ha på seg. I sivilforsvaret så er den i hvert fall helt genial for min del. Det er fordi jeg alltid er i mangel, som jeg sa i sted, alltid er i mangel på noe verktøy. Og da havner jeg alltid i trøbbel, og nå har jeg altså mulighet til å skru på disse pumpene, stoler, bord, spader, egentlig hva som helst, som trenger litt justeringer, da har jeg muligheten til det. I tillegg så tror jeg nok også litt av samme grunn, at både liksom folk i Røde Kors og Folkehjelpa, redningshund og alt, har alltid brukt for å ha verktøy tilgjengelig. Dette verktøyet vil aldri erstatte de originale verktøyene, altså et skrallesett, altså en pipenøkkelsett, vil alltid være mye bedre. Du får mye mer kraft i en pipenøkkel enn du får i den her. Det samme gjelder jo egentlig bruk av skrutrekkerne. Denne her er veldig bred, helt frem til selve skrutrekkerhodet. Så du kan ikke akkurat snike den inn noen steder sånn som det måtte passe. Det er liksom litt fordeler og ulemper med den her. Jeg skal i hvert fall få ordne meg så det blir en klokke, så da har jeg litt på en måte, da har jeg en grunn til å gå med den rundt armen hele tiden. Da føler jeg liksom at når jeg skal hjem nå, så trenger jeg ikke å ha et verktøy når jeg sitter hjemme i stua. Der har jeg full av verktøy i hele huset. Når jeg har en klokke på, så kan jeg like godt ha den på meg hele tiden. Det synes i hvert fall jeg. Nå er det altså så inne i grusomt varmt i bilen, så må jeg skru opp vifta litt. Jeg blir sittende i bilen langs en vei her, og det er 26,5 grad ute, så det er varmt nok det. Men jeg tror jeg avslutter der, og så... jeg ser nå, ja, jeg tenkte å fly drone for å få noen kule dronebilder, og så kommer det et lite propellfly lavt over like ved jeg sitter. Jeg skal ikke bry meg så mye om det. Nei, men da sier vi det. Her er i hvert fall... Som jeg synes er veldig flott produkter. Legg dem til å finne bilder. Videosnutt.